Vi står her nå ved Sognsvann rundt Medsols, og det er rett utenfor for toalettet. Det er nå 2,5 minutter til start, og vi har spurt deltakerne om det regner, og det gjør det ikke. Så denne paraplyen vi ser på bildet her nå, den er egentlig bare en som ikke har fått med seg at det har stoppet å regne. Og da her kommer det nok en arrangør. Han løper da helt feil, men han regner med å rekke starten. Og da skjønte hun at det hadde stoppet å regne. Og her har vi Alexander som har hendene dypt i lomma. Nå må jeg se å få litt fart på meg hvis jeg skal ta bildet et annet sted.